Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake med en helt ny video. Og vi er tilbake på et helt nytt adventure map som vi skal ta og spille i dag. Denne adventure mappet her heter Adventurous Scenario 1 Chicken Courage, som jeg tror kan bli ganske spennende. Har en liten introduksjon her og litt ting bakom her også, som vi skal ta og gå gjennom etterpå. Men skal vi se her nå. Welcome adventure to Adventurous Scenario 1. This is a small adventure map where you are a chicken who wishes they could fly when one day something happened. This map has been very much inspired by Legend of Zelda Dungeons. This map was made for Minecraft version 1.9.4. Using any other version could result in bugs. Comments are enabled if you get stuck. I hope you enjoy as always. Mitchy. Eller, Mithy. Ok, yes, engelsk min, ikke beste, jeg øver fortsatt, ok, det er greit. Resource pack bonus test, det er testet, begin race settings, det skal der, det skal se, map difficulty, det skal normal, og musikk, enable. Ok, take one of these in case you need it to adjust the difficulty. Ok, da gjør vi det, tusen takk. Og da tenker vi kan bare start the adventure. You're a chicken, så det er. Og så kjenner det sånn, nei! You were born on the top of a tree. Ok, jeg er også sikker på der da. Which is one of the top of the floating island. Åh, du er kyllinga jo! You dream of one day leaving the island. But you can't seem to learn to fly. So you can roam the island day to day. Just flapping around. Maybe one day things will get better. Better. Ok, skal se, vi skal stikke bort dit da. Men jeg tror ikke jeg kan fly over der, tror ikke jeg. Skal se. Jeg kan ikke hoppe over dit, det tror ikke jeg. Repair. Name your character. Ok, hva skal kyllingen vår het? Hva skal chicken her het? Han skal få lov til å het, Nørdakvinn. Sånn, Nørdakvinn. Nei, vet du. Sånn, Nørdakvinn. Alright, yes, Nørdakvinn. Da kjører vi på. Hopp, en parker her nå. Der ja. Hopp. Also way. Ok, obtain the flap ability. Select the feather to activate the ability to soar. Åh! Ah! Ok, abilityen. Aha! Kom igjen, ja da. Se her, ja. Hva finner vi her? One out of four pieces of ruby gem found. Collect more to upgrade your character. Ok, ja, men det er jo sweet da. Da kan vi egentlig bare ta og kjøre på. Hoppe over her. Wow, herregud. Skal vi se, her var noen greier, vet du. Men, ok. Herregud, det var svart her da. Det må jeg virkelig si, det var virkelig svært. Og vi, der er noe, vet du. Skal vi se her nå. Hva får vi her? Obtain the claw weapon. Set the claw to fend off enemies and break spawners. Oi, nå fikk jeg to. Det er ikke meningen. Ok. Yes, det var meningen bare en. Your animal sense start to kick in. Oh, your animal sense. You feel a sudden disturbance nearby. Wow! What? Some beast from Nether. You stand there. What? A gas killer. Kom igjen, gobbis. Kom igjen da. Ah, ok, jeg kan ikke. Something that can actually fly. Ok. Kom igjen da, bring it on. Kom igjen da. Bring it on. Dette var egentlig ganske kult da. Herregud, det må jeg egentlig si. Jeg forstår at dere klarer ikke, jeg knuser dere lett. I break your bones. A gateway is open up. Det må være borte der. Alright, super sweet. Så digger jeg altså denne bakgrunnsmusikken, altså jeg digger den. Nei, skal vi se. Oi, i svarte stein, det var svær. Denne videoen her tenker jeg å ha en liten lengde på 10-20 minutter. Og jeg tenker ikke å klippe så veldig masse, på grunn av at dette er et adventure map, og det er veldig mye spennende ting som skjer. Og da, du kan spinne jump for en liten. Ok, så tenker jeg ikke å klippe så veldig masse i det her egentlig. Oi. Ok, jeg klarte akkurat. Herre Jesus, jeg trodde ikke jeg klarte det. Skal vi se. Whoop. Der, en gang til. Ja da, supert, så der. Oi, her er en spawner også. Her er, nei, det er skelettens her også. Ikke. Ok, attack, ok. Knus hverandre, dere. Gjør det. Det er smart.
Nei, vent du. Sånn, tar jeg bare spawneren, og så... Ok, vi må få tak i en bue her, ser jeg. Jo, pass deg. Og nå... Ok, så skal vi over dit, ja. Skal vi se. Å, herregud. Nei, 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 nei. Dette blir ikke... Dette blir stygt. Dette blir stygt. Au, ok. Nei! Hvorfor gjør de det her? Det der er jo ikke noe snilt, da. Herregud, det der er jo overhovedet ikke noe snilt. Det der var så slemt. Oi, shit. Shit, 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 shit. Vi må springe oss og hoppe, og så da, vet du, da må vi ta aktivere igjen. Skal vi se nå da, om vi klarer å komme oss over? Men jeg vet ikke hvordan skal vi klare å komme oss over dit, hvis de skal bare stå der på og vente på meg. Ok, de vil komme til meg, vet du. Ok, nå klarer jeg det, nå klarer jeg det. Der, vet du, sånn, tar jeg spawneren, beklager. Sånn, og... Her, vet du, yes, you're all bow that you played with. You recall shooting many arrows. Especially off the cliff. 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 Jeg var sikkert en rebell når jeg var mindre, vet du. To the clouds below. Hva skjer egentlig med meg her, altså? Jeg skjønner ikke helt den der greia der. Hva skjer? Where did the arrow go? So many questions left unanswered. Det er sant, ass. Det er sant. Nå må vi sikkert skyte den her også. Ok, bare så åpne opp. Den må være sikkert helt borte der, siden det var ingen andre måte å komme sånne plasser på. Skal vi se. Der, vet du. Superkult. Så det er den fryktelige zombien her, altså. Og det er mobsa her. Skal vi se. Du får ikke lov. Ah, de der er slem, altså. De her er slem. Skal vi se. Har en skikkelig intensiv bowfight her nå. Ja, ah, nå tar jeg deg, nå går jeg, kom igjen. Ah, rampage, ah, ta dem, ta dem, ta dem, ta dem, ta dem. Det skjer ikke. Kom hit. Bare kom hit, så slipper dere å... Dø. Help for hintbox. There are 4 ruby pieces on each floor. Each 4 that you will collect will upgrade the character. Can you find them all? Det kan jeg sikkert, men her, vet du, her er noen slemminger. De her er slemme, vet du. Slemminger, slemminger. Hva skjer med pilene mine, så seriøst? Altså, de har truffet alle andre plasser uten karakteren. Så rart. Skal vi se her nå. Her er det i hvert fall en annen ting. Nå ser jeg ingenting heller da. Nå ser jeg så å si null niks. Nei, ok, det fungerer ikke. Herre Jesus! Plutselig så kjenner jeg så mange zombies. Eller så mange Wither Skeletons og hele pakka. Ok, det her går ikke bra. Det her tror jeg kan gå bra. Ok, vi må bare defende dem. Det her går ikke. Det her går ikke. Au, au. Nei, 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 nei. Ha det bra. Hva? Ha det bra, nå stikker jeg fra dere. Get away. Get away. Nei, kan ikke være bra. Ok, supert. Det gikk faktisk ganske bra. Jeg trodde ikke de gjorde det, men det gikk faktisk ganske bra. Men jeg lurer litt på hva som er oppover her, altså. Så absolutt. Jeg tror kanskje jeg, vet du, jeg må ta og skru opp brightnessen her til bright. Men jeg ser jo for at ingenting da. Ok, her. Ja da. Skal vi se nå. Sånn, kan jeg hoppe over hit. Supert. Og så må jeg hoppe over her, måtte jeg. Kom igjen. Der, vet du. Spread of health potion. Ok. Var det alt? Seriously? Seriously? Var det alt? Ja, så lander jeg på lillipaden. Herregud. Her er spawneren, vet du. Alright, da beveger vi oss inn mot den arena, tror jeg, som er. Det er så mye om første gangen der. Oi! Bort! Hvem skjøter meg ved flamme? Ok, herregud, det her går ikke bra. Nå må jeg bare ta ut den her. Nå må jeg ta ut den her. Beklager, beklager, beklager. Sånn, den ut, den ut. En ut. Åh! Herregud, hvem av dem her som skyter med flammepiler da? Hvem av dem her som skyter med flammepiler? Au. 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 Det er jo ingen som skyter med flammepiler da. Åh, den står oppå der! Ok. Skal vi se om vi nå ødelegger dere spawneren der. Beklager! Beklager, jeg må ta han, jeg må ta han, jeg må ta han ut. Det er, vet du, herlig. Nå, du står for tur. Du står for tur! Kom igjen da! Kan ikke du bare komme til meg? Slutt å stå så langt unna meg.
Kom igjen da. Sånn, vet du. Nå står de her for du, vet du. Der. Nå skal de ut. Nå skal de her dø. De har irritert meg. Au, rett i skala. Rett på hodet. Rett i hodet. Oi, halla kompis. Og der, vet du. Sånn, supert. Ok, herregud hvor mange flammebiler det var. Ok, skal vi gå over hit, eller skal vi gå inn dit, eller hvor skal vi igjen? Det er jeg litt usikker på, men vi kan ta og dra hit først da. Kan vi ta oss og gjøre. Skal se om det er noe spennende her. Ja, her er en spawner i alle fall. Skal vi se, får bare ta dem her ut da. Det var fryktelig mange zombies, eller fryktelig mange mobs, det må jeg virkelig si. Pass dere, jeg skal fram. Men jeg lurer skikkelig mye på hva som er oppi der, altså. Det gjør jeg, jeg lurer sånn skikkelig mye på hva som er oppi der. Vent, den spawner der, men kan ikke bare være en spawner. Ok, det er wither-effekten her, den ødelegger for meg, veldig mye for meg. Ok, i hvert fall den der, herregud, går det an da? Kom igjen da, ja da, herlig, akkurat. Sånn, skal vi se, håper ikke det spawner noen her. Det gjør det akkurat også. Og den ruby her. Den ruby. Yes. Hva vet jeg? Ruby game. Herlig. Tar vi bare spawner nå, så tar vi bare å stikke unna. Kan vi se at de kommer garantert til å følge etter meg. Det som er problemet er egentlig at de kommer til å følge etter meg uansett. Ellers så stopper jeg dem. Og stopp og står der. Det er ikke godt ennå. Det ser ut som det blir bare større og større jo ikke nærmere jeg kommer. Her har jeg 1, 2... Tre avganger, en av den er stengt. Tror jeg begynner her, jeg tror jeg begynner til venstre. Ok, ja, her begynner spider også, ja. De er sikkert veldig, veldig ekkel. De er sikkert super ekkel. Kom igjen, kjenne da. Kom igjen da, så har vi zombies også i tillegg. Herregud. Ok, nå må jeg bare skynde meg opp, og så må jeg bare ta den spawnen her før den spawner. Og så, vet du, se her. Her er store greier. Dette er stort, vet du. Her også er det noe, en dør av noe slag. Kanskje jeg skal gjennom her. Og så hva mer over her? Vi har en knapp. Vi har en knapp. Kanskje vi skal klikke på den. Her dominerer dere edderkopper nå. Så vi får bare ta og smekke dem ut. Kom igjen, pass dere. Pass dere. Ja, det... Ok, det her gikk ikke. Kom igjen. Zombies. Nei, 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 nei. Det var ikke det her du skal gjøre, kompis. Det var ikke det der du skal gjøre. Skimp meg for den blispående. Og så tar vi dem her. Ok. Nå er det noe som tikker. Tikk, takk, tikk, takk, tikk, takk. Er døra kanskje som åpnet seg? Det var døra den i midten som åpnet seg. Ok, så den døra i midten der den åpnet seg. Ok, da vet jeg det. Da fant jeg ut det. Hvis vi skal... Er det kanskje borti der, og kan det godt være at det er noe... En ny knapp? Vi får se. Skal bare prøve å springe unna meg, for jeg er ikke sånn supergreier på å fighte dem egentlig. Ok, så den er ganske tilgjengelig, den knappen der da. En, den som vi tok nå, den er veldig, veldig synlig. Og veldig tilgjengelig. Her er også en knapp her også. Der. Sånn. Og så må det være sikkert en knapp borti der siste her også. Skal vi se, der rakker vi ikke, og der rakker vi ikke. Da får vi bare prøve å komme oss opp dit før den stenger seg. Skal vi se. Det høres ut som vi har tid på også, så det er det som er litt sånn nervepine. Den flapper seg to ganger hver eneste gang. Der. Og der vet du, sånn, og så er vi tilbake med cobwebs her. Jeg trodde det var en spawner inne her, men det var det heller ikke. Sånn, der, og så, kom igjen da. Og så må vi ned dit, vet du, nå må vi ned dit. Nå er alle sammen oppe gjennom det. Da kan vi bare gå rett gjennom. Ja, supert, herlig. Og så kan vi ta og åpne den der. Kjempebra. You hear a small clicking sound in the distance. Det gjør jeg. Det hører jeg for så vidt egentlig hele tiden også. Men da må vi garantert tilbake. For nå har vi i hvert fall klart den... Klart det rommet her. Ba-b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 a
Ok, da er vi klare rommet her. Supert. Men er clicking sound in the distance? Det gjør jeg. Jeg hører det. Men den kommer derifra. Det gjør den. Her er sikkert også noe mer sprell, tenker jeg.
Ja, det er det, vet du. Det er det. Her er det masse parkour, og det her... Ja, ok. Det her tror jeg kan bli ganske vanskelig. Vi får se hvordan det går til det. Ok. Og der... Ah, ja da. Og nå stoppa klikkelyden. Så skal vi bevege oss bortover her også. Her, vet du, der ser jeg en kiste. Det må være... Hva er det oppi der, tror du? Skal vi se? Nei, nå spawner mange her, og creepers også. Nei, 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 Ok, det var egentlig ganske effektivt da. Det var egentlig ganske bra. Det var egentlig ganske bra. Sånn. Bare pass deg, kompis. Jeg skal ta spawneren her, og så skal jeg ta spawneren her før jeg går videre. Før jeg beveger meg videre. Og så, her er en splash potion, ok? Setter vi den her. Siden den trenger vi ikke. Så, der. A gateway has opened up inspect... Åh, så smart, så genialt. Så genialt. Så genialt. Det der var stille. Det der var jo uberkult. Men det her er jo egentlig et superspennende map. Herregud, jeg trodde ikke det var så spennende. Men det her var jo seriøst superkult. Nå er vi snart til denne gaten her også. Skal vi se her nå. Der er gaten, vet du. Den er åpen, og den er en av cobwebs, den har spawners. Den har veldig mye spennende ting. Pass dere. Nå skal noen revin forbi, noen revin skal forbi. Spiders her også, det er veldig mange. Og mobs her, vet du, jeg må bare komme unna, bare komme unna. Kom igjen, ta spawneren, ta spawneren. Nei, vet du, sånn, vi bare går opp her. Og så må vi ta ut spawneren her. De kommer jo som det synger etter. Å, herregud, de klarer jo å fly av meg her også. De klarer jo... Det er fly, men de klarer jo å klatre på veggene, dere spider her. Dette er jo eddikoppa. Dette er eddikoppa, de selvfølgelig klarer med å klatre på veggene. Her har enda mer spawner også. Enda mer spawner. Enda mer mobs. Jeg er ikke så glad i dere spawnerne der, altså. Jeg er ikke så glad i dem. Her er jo en human creeper sånn, skal vi se. Vil dere eksplorere? Det er, vet du, kjempebra. Det gikk... Dette var egentlig ganske effektivt, dere med creepers. Det var det, så absolutt. Og så siste den her nå. Og da, nå er jeg spent på å se hva som kan skje her. Hva skjer her nå? Easy, boss difficulty, normal. Ok, normal, game options, ok. Normal, det her, sånn at det blir siste før jeg avslutter episoden her. You received 3 champion, ok. Supert, egg arm. Den her. Den. Ny musikk. Setroll. Yeah. Musikken her var jo konge da. Musikken her var jo konge. Så ser jeg den kjøttbolla også. Den ene er kjøttbolla. Jeg trodde det var en film, men det er sikkert det tydeligvis det er på Minecraft også. Digger den opp her. Dette var kjempekult. Jeg digger den opp her. Kom igjen da. Bam, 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 bam. Føler meg som en skikkelig genspawn her når jeg er på å fighte den her Z-tall her også. En Z-tall. Hørte det egentlig ut som en sånn ting, en tyggis, en seton, eller mentol kanskje, sentol, mentol, kanskje. Det var jo veldig spennende å finne ut. Men så er det kjøttbrann der, altså, jeg liker kjøttbrann der. Men her har jeg jo en nubbersaks mot meg da. Altså, her wrecker jo den her tenhardt. Wrecking, scrub, din scrub. Det er gosje, kompis, det er gosje. Jeg tar det lett ut, vel. Jeg tar det lett ut. Det går ikke så veldig fort på det Witherbarn heller, på helstingen hans da. På livet hennes, men jeg tar den lett ut. Skal vi se, så er det der kjøttbrann her. Hva gjør de? Hva er de for? Expoer de, kanskje? De expoer sikkert, vet du. Det er det de gjør. Det gjør de. Da ble det enda litt vanskeligere. The boss gets enraged. Så har de musikken på nytt her også. Kom igjen, kompis. Kom igjen da. Kom igjen da. Nå skjer. Nå får han til å ta meg ut. Kom igjen, Z-tall. Z-tall. Bam, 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 bam. Du er nå ut. Du kan ikke få lenger lov til å være her. Du skal bli nå tatt ut. Du har slitt til livet igjen, du har slitt til livet igjen. Skal prøve å få han til midten. Nå er han død, nå er han død. Der vet du, a fierce foe has fallen. Through the woods by Radiarch. This place has gotten dangerous, det har han. Og så åpner han sikkert her også, det gjør det. Vi skal ned her. Need to get to the roof of it all. Så stille. Så kult. Vet du,
Jeg må si tusen hjertelig takk for at dere så på første episode av denne Avengers-mappet. Jeg synes det er superspennende. Det har vært en episode nå i 20 minutter. Det har vært veldig, veldig spennende. Her har du Nordkvinn nå. Det er kyllingen min som heter Nordkvinn. Så da har jeg satt et veldig stort pris på om du kunne klikket en tommel opp, kunne ha kommentert, kunne ha abonnert, og så snakkes vi i morgen med en ny dag. Terne, følg meg på... Nei, med en ny video. Beklager. Så ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Linka ser du akkurat på skjermen akkurat nå, det finner jeg også i beskrivelsen, så ta gjerne og følg meg på det. Så snakkes vi, ok? Ha det bra.